Drippjau, fittjau, ny episode, jau. 88-jau. Nummer 88-jau. Nummer 88-jau. Nei, bro, valla, folk driver og slider inn i DM-en min og sier jeg ikke klarer å si feature. Det sant? Feature. Blir du roastet? Jeg blir roastet, bare på grunn av deg. Jeg prøver å hjelpe deg, hva da? Språkkurs. Men du komiker, da. Det skal da. Ny episode, episode 88 av På ekte podcast. Lalus i bygningen, Gorshala Marshala i bygningen. Stilikone Rush i bygningen. Ja, gutta, hva skjer da? Jeg trodde sommeren var her, det bare regner ute. Når du hører meg på headsetet nå, synes du jeg har sexy stemme? Nei. Stakkrolla på alt det shit som du sa forrige episode. Ja, men ærlig. For det en grunn. Nei, for før vi startet, Lalus, rett før vi startet, Lalus tilbydde meg kroneis. Og så hadde jeg egentlig ikke lyst på den, for jeg tenkte han skulle, jeg mente han skulle til butikken og sånn for å kjøpe det. Så jeg lot den være her litt, så den begynte å smelte. Og så driver vi og har en samtale før vi skal begynne å skyte. Og så tenkte jeg gå over det. Nei, pek kamera hit, bror. Bro. Han så meg deres dyp i øynene sånn her. Bro. Jeg puttet halve iskremmen i munnen på oss. Mens jeg hadde øyekontakt med Lars. Det var veldig akkurat. Hva er det dere får ut av å si det her? Jeg vet ikke. Ingen så det, dere vil dele det, så folk kan se det. Vi må løsne stemningen litt, ja, det er viktig. Få bort den maskuliniteten. Vet du hva som løsner bort stemningen? Mm-hmm. Festivaler. Yeah. Han er så fornøyd med seg selv når han joker. Han føler jeg drept blodet. Han får kanskje blodet. Du er så fornøyd med deg selv. Ja, kadetten er rett rundt hjørnet, gutta. De har en sinnssyk line-up. Vil line-up. Jo. Nei, hvordan går den sangen til Jackie? U-M? Han skulle si G-L-A-M. Han skulle si U-M. Han knullet bokstavene. Men det er som jeg sa i sted. Før korona så hadde kadettene en sinnssyk line-up. De hadde Meek Mill, de hadde Roddy Ricch, de hadde Burna Boy. De hadde syk line-up, og så ble det ikke noe av på grunn av korona. Så jeg er jævlig happy for at de er tilbake med nesten 90% av den samme line-upen. Det er vild line-up. I tillegg så sinnssyk har vi et par Oslo-artister også, eller Norge-artister. Ja, så la oss snakke litt om kadetten. Norge-artister. La oss snakke litt om... Norge-artister. La oss snakke litt om kadetten 2022, gutta. Hvilken act gleder dere mest til å se på? Burna Boy, 100%. Altså Burna Boy, men hvis jeg tror... Jeg gleder meg også til å se Jonas. Ja. Og Døtti, og Burna... Jeg tror han kommer til å bli sinnssyk live. Hva sanger er det? Hva er det med det å knulle lyrics på sanger? Først var det den Jack Arlo-greia, U-M, nå er det aha, ehe. Han prater om J-låta, Poggi dør bak kamera. Han prater om J-låta, yeah. Han sier aha, ahe, ja. Du er sinnssykt. Børna blir vilt, og... Du driver om opp meg. Hvem liker du, bror? Du stjal min, bror. Burna Boy. Burna Boy. Han skal hente Afrika til scenen. Du ikke tenker på det. Polo G, jeg vet ikke. Han er Atlanta-rapper, er han ikke? Ja, jeg fucker med musikken til Polo G, men jeg tror ikke han blir noe bra live. Mm-mm. Har du sett noen av de acta der før? Nei, ass. Yes. Jeg har ikke sett noen av de live før, ass. Han må nesten ta opp oss. Det er jo ikke... Det er jo ikke jævla statistikk. Det er jo ikke ofte. De artistene her har jo ikke vært i Norge så veldig mye. Men jeg har aldri vært så stor festivalfan egentlig. Jeg liker dere å gå på festivaler. Jeg er ikke så glad i å gå på konserter generelt. Hvis det er veldig bra, jo. Men det er mer for sånn å se key mennesker selektivt med liksom hvem man drar og ser. Bro, Baby Keem, hvordan glemte vi han? Ja, Baby Keem også. Fetter han til Kendrick? Ja, ja. Men først og fremst, hvordan var Nas-konserten, bro? Jeg føler du må... Oh my god, broren min, gosh, jeg glemte det helt. Fy faen, jeg har jo vært på Nas-konsert. Meld deg på, kompis. Herregud, du sitter og snakker om festivaler, jeg glemte det helt. Du sitter og snakker om Megan Thee Stallion mer enn... Ja, fuck det der, mann. Jeg var på Nas-konsert. Jay møtte onkeren sin. På Sentrum Scene, 100%. Han gikk rett forbi meg. Fordi vi sto utenfor, jeg og... Han stoppet ikke. Nei, han gjorde ikke det. Han hilste, han wavet til oss. Jeg sto utenfor med Mossen. Og så var Abbas der, shoutout til han, sammen med Yusuf, Urban Legend. Og så skulle vi møtes, for jeg hadde billetten til Abbas. Og så sa han, vi står rundt hjørnet. Jeg tror han kommer hit nå, fordi de hadde stått og snakket med en av vaktene. Og så tenkte jeg, det kommer sikkert ikke til å skje. Og så gikk vi bak, så sto vi der alle fire, og så sa vakta, han kommer nå. Plutselig pullet det opp en svart Mercedes minibus, sota ruter og alt. De bare, det er han, det er han, det er han.
begynte å krible i magen min, skjønner du? Så bare steppa han ut. Han ble liten kid. Ja, ja, 100%. Så kom han ut, og så bare gikk han rett for å ha på seg Timberlands. Helt New York, skjønner du? Jeans og Timberlands og svart skinnjakke. Så bare gikk han forbi, og så var han helt sånn. Vil du si at det var et høydepunkt i livet ditt? Å ha sett den, ass? Nei. Og sett han live, ja, men jeg ville møte han. Skjønner du? Ja, for du skulle, det var snakk om at du egentlig skulle få lov til å intervjue han, eller noe? Vi prøvde å få det til. Vi prøvde å få til å snakke med ham, men jeg skjønte at det var en lang shot. Fordi jeg skjønner hvor nær du er når du er sånn, ja, du vet, han liker ikke å ta intervjuer, og han er egentlig ikke sånn, og jeg tenkte, bro. Ja, bro. Jeg kan hele biografien. Du kan alt om han. Ja, ja, ja. Men konserten var jævlig kul. Kaos. Han dro ut bangers. Var det mye unge folk der? Ja, det var mye forskjellig, altså. Yeah. Det var mye forskjellig. Mest voksne folk, da, sånn 30 pluss. Han kom ut, og jeg var overrasket over hvor mye energi han hadde på scenen, så han var gassed for å være der, og det så jeg også når han gikk forbi oss. Han var skikkelig sånn upbeat, og han var helt der, liksom. Han er vanligvis veldig reservert. Når han kom på scenen, han hadde masse energi, og han var gassed. Han dro liksom introen på forrige albumet hans, på Magic-albumen, den heter Speechless. Han startet med den. Så, og så bare startet han. Bangers etter bang, alle classicsene, Illmatic, men det jeg digget var han hoppet liksom, han dro fra debutalbumet, og så hoppet han til noe nytt, og så var det noe imellom, og så tilbake til Illmatic. Det var liksom bare bangers på bangers. Men var det? Det var jævlig født. Nei. Det var dritkult. Så det var gøy å få endelig se han live. Tok han noe uforventet? Han dro faktisk overraskende mange nye låter. Sånn, jeg hadde jo håpet på liksom sånn visse fra ting. Fra nyeste album. Ja, fra de tre siste, for han har droppet tre album nå på 2 år. Og det er veldig uvanlig for han, fordi han tar seg så veldig lang tid, og han har holdt på så lenge. Tror du han skal retire snart eller noe fra musikk? Nei, jeg tror han er mer inspirert av noensinne etter at han begynte å jobbe med Hitboy, fordi han har liksom funnet en kjemi med han som er helt sinnssyk. De vant Grammy for beste hiphop-album. Okay. Så en av de tre albumene vant Grammy for beste hiphop-album. Mot alle liksom. Så han er dritmotivert, og det kommer til å komme en ny igjen nå. Det blir liksom fjerde albumen deres på 2 år. Det var det jeg ville spørre om. Du tror han er så hyped og guest fordi det er siste tårnet hans liksom, Last Dance? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det er bare fordi han er så motivert av å lage ny musikk, og han ser hvordan folk responderer da. Og han ser hvordan folk har reagert i det. Han vinner. Ja, det er første Grammyen han har vunnet i karrieren sin. Hvor gammel er han? Han er født 14. september 1973, så han fyller 50 neste år. Og det er nå han liksom, holdt på å si, begynner å pike i sin egen... Faktisk, det er sykt. Er ikke det vilt? Det er sykt. Jeg vil ikke si han piker, men nei, at han fortsatt er på vei opp. Han henter den opp. Tenk deg det, bro. Og 50 år gammel og drev med musikk siden han startet han. Det er sinnssykt, bro. Han startet i 91. Mhm. 1991, vi var ikke født engang. Og så 93 91, album. Han debuterte 91 med Live at the Barbecue verset hans. Og da var han er 73, så han var 18 da. Han skulle bli 19. Er du i nærheten av like dypt inn på Nas som JR er? Jeg er død for han, men jeg bryr meg ikke så mye om personlig livet hans kanskje. Men jeg har sett alle dokumentarer og... Ja. Ja, storebroren min Tess også. Han døde jo for Nas. Onkeren min Erik, de alle døde for Nas. Han tok, ja. Det var han som tok meg med på konsert i New York. Og så han under... Da får du så Nas i New York. Ja, jeg ville ikke ødelegge det minnet heller. Og jeg skulle jobbe og sånn, så jeg bare gå og koste dere på i Oslo, ja. Nas konsert var jævlig dope, men jeg gleder meg til Kadetten. Ja, det er litt, jeg føler det er litt yngre. Det er litt mer liv. Det er litt mer... Du får litt mer av alt. Du blir ikke stappet inn i et litt konserthus. Men er du glad i festivaler? Gjort riktig, ja. Hva mener du gjort riktig? Ok, festivaler er liksom et helt oppsett. Du må ha, altså, klær på festival er en greie. Hvem du drar med, vennegruppa. Folk, liksom, nå er Kadetten en relativt liten festival. La oss si for eksempel hvis du drar det til Roskilde, da. Mhm. Eller du drar til Wonderland. Nå er det her, det er en større opplevelse. En mye større opplevelse. Men det blir liksom, man planlegger litt mer hvilke acts man vil se på. Det er flere scener, ja. Men jeg føler Kadetten da, vi får det liksom litt mer kompakt. Det er mange heavy artister. Det er Burna. Vi har Baby Keem. Yasin kommer fra Sverige også. Det gleder jeg meg som fan til. Yasin. Yasin. Og så det falt en tanke nå. Jeg var sånn, kanskje egentlig grunnen til jeg ikke liker konserter så godt, eller festivaler. Jeg har ikke vært på så mange i voksen alder. Jeg har ikke liksom
Vi skal jo ikke heller dra for å kose oss på den samme måten, men... Jeg skal kose meg, Asper, jeg vet ikke med deg. Skal vi ikke kose oss, Gors? Vi skal kose oss, men vi skal også filme og være sharp. Skal vi filme og være sharp? Ja. Hva er det vi skal gjøre? Jeg hører rykter om det, i hvert fall. Du hører rykter om det? Ja. Ja, yeah, we'll be there. Vi tenker i hvert fall å dra på kadetten og for første rooms oppleve festivalen, men vi har lyst til å liksom gjøre... Mm. Snakke litt med folk. Ja. Delta. Hvordan er festival fra lytternes øyne, de som... Det vi vil gjøre, tror jeg, som jeg tenker i hvert fall, jeg vet ikke hva dere tenker, men jeg har egentlig lyst til å liksom, først og fremst møte og snakke med folk på festivalene, i stedet for å gå dit og være for kul til å connecte med folk, skjønner du? Yeah. Jeg vil snakke med folk, møte nye mennesker som jeg kanskje ikke har møtt før, og ja, rett og slett connecte med dem, men også forhåpentligvis møte folk som hører på podden vår, og som... liker det vi driver med, og liksom bygge en greie med de da. Hvilken fanbase tror du hadde connectet best med av de artistene som skal... Det var et godt spørsmål. Hvilken fanbase jeg hadde connectet best med av, altså fra for de forskjellige artistene, om det er Burna Boy sin fanbase, eller Megan Thee Stallion sin, Jack Harlow sin... Jeg føler automatisk Burna Boy. Ja, jeg tror det, fordi det som er Burna Boy sin crowd, tror jeg er mye mer diverse. Yeah. Den er mye mer spredt, og liksom, og det er bredere og... publikum. Det er alt mulig, det er bare folk som setter pris på god stemning og bra musikk. Jeg gleder meg også til å se alle ski maskene på Yasin crowden. Fuck de ski maskene. Bro, de er morsomme, bro, de kidsa her. Det er ikke morsomt. Det blir holdsomt. Nei, jeg synes ikke det er gøy. Det der har blitt en så stor fasade. Jeg svarer ikke. Det har blitt en sånn her, det har blitt en joke. Det er sånn, jeg kan ikke ta artister seriøst lenger som går med maske. Jeg klarer det bare ikke. Jeg tar det ikke seriøst. Ikke bare det, folk som går på gata med maske, og så ser de på meg sånn her, og så ser jeg på dem tilbake. Går folk på gata med det? Jeg har aldri sett det. Det er som en push-eisty mask. Er det sant? Har du ikke sett de? Det har jeg ikke sett. Det er den her. Hva sa du? R&B-artist med maske. Det har ikke noe med sjangerne å gjøre, bro. Jeg synes til og med det. Man må se følelsen i sangen du deliver, i hvert fall hvis du synger eller whatever. Jeg er sånn... Folk må høre på hva de vil, altså. Jeg forstår det ikke. Jeg prøver, men jeg forstår det ikke. Og fordi det er så mange som har begynt å gjøre det, så den ene personen som gjorde det spesielt, det er plutselig ikke så spesielt lenger, for du har 18 andre tullinger som gjør det. Men de gjør det også. Og de ødelegger for han, skjønner du? Men... Noe som hjelper til å forstå det er jo folk har jo cases og alt mulig bullshit, sånn at de vil fortsatt rappe og synge om det, og så derfor tar de på en mask, fordi de kan ikke... Da, du vet... Jeg forstår. Dommeren kan bruke det mot deg. Skjønner du? Dommeren kan bruke alt det her mot Emancho, men hvis han har på maske, så er det ikke han som har sagt det. Ja. Men det er bare et godt spørsmål, hvem av artisten sin crowd er det connectet mest med? Jeg tror det er Burna Boy, men... Burna Boy, og så tror jeg også... Jeg tror ikke Megan. Jo, bro. Vi hadde gått og sett på Valentine-episoden. Vi hadde fått mye den her. Cancel culture. The fuck you talking about, girl? Jeg vet ikke, altså. Det er mange norske blonde jenter som hører på Megan Thee Stallion. Hva mener du? What are you talking about, girl? Jeg tror det er forskjellig der. What are you talking about? What are you talking? Iranske Megan-fans. Men jeg tror også iranske. What are you talking about, Megan Thee Stallion? Skjønner du hun? Boss it down. Boss it for me. Men jeg tror at alle de crowdsene på sånne festivaler, de er litt sånn blenda inn i hverandre. Det er mye av det samme. Kadetten var relativt mye kids. Det er jo 18-årske. Nei, hva er det? 16? Jeg vet ikke. Hæ? 16? Nei, for da er det mye kids der, altså. Fordi det som er greia er at jeg var der, første gang jeg var der. Kadettene har bare vært et år, har det ikke? Jeg vet ikke, altså. Du spør feil. Det er relativt nytt, det er relativt nytt. Og spesielt på grunn av korona, de har ikke fått ha det. Du har sett den line-upen som er, det er ganske heavy artister. Eneste grunn til at kadettene har fått med de artistene her, og at de er tilgjengelige, det er fordi de ikke er i fellesferien. Det er jo 28. og 29. juni. Godt poeng. Og da har jo de fleste som... Lurer på hva kadetten har å si om dette. Ja, fordi jeg tror... Vi avventer statement. Billettene er vel ikke utsolgt enda? Det er 28. Nei, det er ikke utsolgt. Men jeg tror liksom folk kommer til å drive og krige på slutten der. Ja. Hva skjedde med de hodebevegelsene? Jeg skulle si nebbe til billetter, er det ikke det? Nebbe til ikke bruk hvor du ikke kan, bro. Nebbe, ja.
Greit, men du sa noe om stil på festivaler. Hva mente du med det? Ja, det er går folk med klassisk. Hva er festivalstil? Festivalswag, det er kan jeg høre Lalo sin, ikke hele verden sin? Jeg, bror, jeg har ikke noe sånn spesiell greie, men jeg husker jeg var på Stavern i 2019 eller 2018. Bror, jeg har aldri sett så mange neonplagg rundt meg. Yes, alt lyste, bror. Og yes, alle så helt like ut. Det var to sånne Hvorfor neon? Alle går med neon? Det var innen den tiden, bro. Det var det. Nike Store også var stappet med Husker du det, Pogi? Når Nike Store var helt stappet, alt var neon ties. Og de der Kim Kardashian biker shorts. Ja, de biker shorts. Og så var det neon top. Og så var det neon sånn der fishnets. Ja. Neon, neon, neon. Helt sånn der 80-90-tals. Kommenter under her hvis dere har lyst til å se Lalo i fishnets overdel. Nei, basta for å la på det shit. Wow, det er det mest kare som ser på også, er det ikke? Jeg håper ikke det, altså. Valla kommentarer. Nei, men bro, back to neon, Lalo. Apropos beklager, festivaler folk. Neon. Den neonfestival i Trondheim. Er det feil? Jo. Ja. Der er du after party med Mike It Happen, hvor Hiwa bak kamera her skal performe. Snakk om det. Skal Hiwa begynne å begi seg ut på turnéer og begynne å opptre? Ja, ja. Yes. Jeg hører rykter om teasing. Er det sant? Vet du noe om det? Er det engelsk eller norsk musikk? Jeg håper det er norsk. Ja, kan vi norsk på... Han er jo ikke her, så vi kunne ha intervjuet han. Men la oss snakke litt om det. Jeg ser han driver og teaser norskspråklig musikk på sosiale medier. Hva skjer med det, Gors? Du som henger mest med han burde vite hva som foregår her. Kan du gi oss noe informasjon? Ja, det er noe jeg har delt også, som folk har vært sånn, hva er dette? Ok. Og der er det... Men han har jo delt det selv også, så det er jo ikke en hemmelighet lenger. Folk som ikke følger han, som følger meg og sier, hva er dette? Hva kan du si om dette? Jeg vet ikke hva er det som skjer før jeg blir arrestert, men... Det kan eventuelt klippes. Jo, alt kan klippes. Bro, altså, obviously, han la ut en snippet av en låt hvor han... Nei, han har masse norske bangers, i hvert fall. Ok. Det er det jeg kan si, og det, jeg håper det kommer noen krydder i Mike It Happen After Party. Ok. Når er dette? Kan droppe noe i sommer, altså. Når er det Neon-festivalen? 10. juni. I Trondheim, da? Åja, det er nå! Det er nå. Det er nå, så han er der når denne episoden her er ute. Ja, jeg står på scenen. Ah, det er neste fredag. Det er i morgen. Det er i morgen. Det er i morgen. Ah, skjønte du. Den her dropper jo 9. Ja, men det blir kaos, ass. Det blir gøy. Har du hørt noen av bangersene? Ja, alle. Du har hørt alle? Nei, og alle er bangers. Alle. Okay. Alt annet. Har vi noen features? Features? Du har pass vibe på biten. Det er bare det viktigste. Pass vibe på biten. Alt andre er hemmelig. Alle. Nyhet. Tulling, altså. Den der, det er den gule. Alle, han tenkte han var den liten her. Nei, boys. Du har jo... Det er viktig med stillhet noen ganger, skjønner du? Du må gjøre det litt awkward. Det, apropos stillhet, jeg begynner å bli drittlei av... Vet du hva jeg skal... Hør, jeg begynner å bli drittlei av naboen min noen ganger. Nei, naboen min, sier jeg. Han, roomien min, når han sitter på TikTok hele dagen. Og bare... Mens jeg snakker til han, han er sånn... Ja, bro. Nei, bro. Naboen din eller roommate? Roommate min, han sitter på TikTok hele dagen. Ok, du må si noen navn. Kaster du ut navn, eller er det... For jeg vet hvem du refererer til. Jeg vet hvem du refererer til. Han grove meksikaner, ja. Tror du det her er avhengighetsskapende, som fucking snus og røyk? Ja, for det som er gøy med TikTok er... Altså, vi har kommet til et sted nå hvor det er sånn... Hvorfor skal jeg se en video som varer i 20 minutter... Når jeg kan få samme dopaminutløsning av å se en video som varer i 15 sekunder, som er like underholdende... Ja, jeg ser den, men det er også det at jeg liker fortsatt å se på podcaster og samtaler og intervjuer, fordi det er veldig, det er noe med å høre en personlighet eller en profil som har en jævlig interessant story, og høre det i kontekst i sin helhet. Det er ikke alt du liker å høre sånn choppy hele tiden, så men poenget er at man kan appreciate begge to. For det er det jeg liker så godt med TikTok, er at jeg finner liksom korte klipp, og så hvis det klipp i seg selv interesserer meg som faen, så er det sånn, ok, hvem er de folka her? Ja. Yeah. Og så søker jeg dem på YouTube. Det er en gateway inn til noe mer, absolutt. Men bare sånn, det jeg elsker med den plattformen er liksom hvor balansert og variert innhold du får, men som fortsatt er veldig nyttig informasjon som du kan liksom ta fra deg. Så plutselig så fikk jeg opp en chick som var entreprenør og snakket om hvordan å starte en business.
ikke sant? Så har hun en hel TikTok-side om den nischen eller den greia, så du kan veldig fort finne ting som er quote-unquote nischer, men så er det plutselig ikke en nisje lenger. Det er mer at liksom, det er bare forskjellige segmenter som er relevant til hva du interesserer deg for og hva du har lyst til å lære mer om. Fordi den følger med på, hvor, altså du så hele, ok, du så hele den videoen her, du hadde volumet opp, du gikk inn på siden, du liket den. Du favorita den, du savea den, du kommenterte kanskje. Så jeg digger den plattformen. Men jeg cringer også som fan av TikTok, for jeg ser liksom at i med at det er den nye greia nå, så prøver alle seg. Alle prøver å hoppe på veien. Og det er morsomt, fordi det startet egentlig med, ok, Ramon slipper snippet til Jeg lover på TikTok. Sangen, det smeller. Alle er sånn, når kommer låta, legg den ut, please. Når får vi den her? Og etter det så har jeg plutselig sett at alle artister har begynt med TikToks. Fra Gary V sa det her når TikTok ikke var en app nesten, for jeg har fulgt han i mange år. Han har vært sånn, jeg var på Vine før, noen gjorde noe, og jeg var på det her, og det neste er TikTok. TikTok skal smelle. Are you on Vine? Like, are you turning the investments around the... Det er ikke sånn han prater. Do you clock work? Men det er det jo... Have... Bare det der lar du ikke gjøre noe. Det er, det er to karer som er sånn Gary V impersonators, som har blitt superkjente fordi de lagde videoer hvor de hermet etter Gary V, og de gjorde en sinnssykt bra jobb. Og så har de blowa opp på TikTok fordi de hermer etter Gary V. Og så, her kommer geniusen til Gary V inn. Han har møtt de og lagd TikToks med de, så han bare eier hele greia. Skjønner du? I stedet for å være sånn der ha-ha, dere er morsomme, så har han gått og lagd TikTok som er tatt de med på seminarer på scenen, og skjønner du? Og så lager de for, content det ut av det. Det som er dritkul med TikTok er det blir en sånn community. Ja, hvordan du bruker det. Ja, ja. Det har blitt en community. Jeg føler liksom TikTok mer og mer transcender nå til, husker du den communityen som ble bygd av Clubhouse? Ja, ja. Sånn er det på TikTok nå. Ja. For eksempel, det er en sånn gruppe med, for eksempel, en kar som lager mat, og så har du en muskelmunten som driver med trening. Og så er det han her som driver med aksjer, som driver kuker hele tiden, og så har du... Men til det du sa, bygge community, det jeg snakket om med Gary V og de som, hva kaller man det på norsk, impersonators? Etterlignere. Ja, at de som etterligner Gary V, det er jo, han bygger jo community der og da, for han har jo rundet det brettet, han skjønner hvordan de greiene fungerer, så det at han tar med de på seminarene sine og er med på skitsa med de og gjør narr av seg selv, han bygger community med communityen fra den plattformen, skjønner du? Så det er så mange sånne keys, og det her er bare en brøkdel av det, det er så mange andre elementer til det, med consistency, hvor ofte du legger ut ting, og liksom hyppigheten av innleggene dine, da. Folk får jo jobber og alt mulig av det her, det er ikke sånn samme sånn. Ja, ja. Ja, bro. Det skal komme en TV2-serie, bare følge med, som heter sånn TikTok-erne, eller et eller annet. Mest sannsynlig, ass. Jeg har hørt folk si sånn, ja, jeg lærte det her på TikTok, eller kom med fun fact, vi står ute, og så er det sånn, visste du at stjernen her er sånn som det og det, og ja. Jeg har lært fra TikTok, så er jeg sånn... Skjønner du? Nei, men helt ærlig, jeg synes det er en jævlig fascinerende... Jeg vet ikke hvor lenge den bobla her holder, skjønner du? Du vet aldri, neste år kan det komme en helt ny app som bare dreper TikTok. Det er sånn det er, men for nå... Det er insane, bro. Jeg føler at TikTok alltid vil være up to date, up to time med det som skjer 100%. Rundt om i verden, fordi som du sier så får du algoritmen basert på alle interessene dine, forstår du? Yeah. Hva du har likt og sånt. For eksempel, er det en kar jeg har hatt i feeden min i sånn 2-3 måneder fast, så er det han der jævla Andrew Tate. Hvor har jeg hørt det navnet før? Har du sett han? Andrew Tate? Nei, Andrew Tate, han der... Det høres veldig kjent ut. Han skalla karen som sitter i podcasten med masse damer rundt, og så sier han... Å, ja! Fy faen! Han litt mørke. Ja, han er fra Romania. Tidligere. Han, jeg liker ikke han. Sånn, milliardær, og så sier han... Å, ja, han med skjegget, og så skalla riktig. Han er sånn der fucking... Han er sånn der, damer burde gjøre det, du er sånn, ja. Hvis ikke du gjør sånn, så er du sånn... Toxic masculinity, jeg føler han, han er dritkul. Hør, fordi det som også er med TikTok er... Det er så mye content der som er sånn, Allah, hva skjer her? Folk som driver opp, for eksempel, noe av det morsomste på TikTok er å se liksom hvordan, når folk er ute og intervjuer folk i gatene, det er alltid det jeg synes er det morsomste, for det er sånn, de blir litt caught off guard, og så får de et eller annet spørsmål, sånn der, ok, hvor mange har du ligget med? Og så starter liksom ting ut fra det. Jeg vet ikke helt om dere skjønner hvor jeg prøver å gå inn, men det er sånn, jeg bare synes du får så mye av det som liksom, av det autentiske. Det er raw.
Ja, det er veldig rått. Det er på ekte veldig, som vi prøver å gjøre. Så det er jo ikke rart at du liker det. Jeg skjønner også, han har mye baller. Han er sånn der, han bare sier det, han bare dropper det. Men så føler jeg, fra mitt ståsted, at du gjør det her for å bare skape clout, eller at folk skal sende det rundt som noen gærninger og si, jeg ser hva han sier. Han men, sier jævlig mye som er, altså, stort sånn, as fuck, men også mye av det er sånn der, vet du hva? Han dypper tærne i en sånn cancel culture, men han har 40 jenter rundt seg, så skjønner du. TikTok, det blir en enklere vei å komme til lytterne på, forstår du, og connecte med dem. 100%. Så det er det jeg gleder meg som. Og du dreper faen mellommannen. Ja, exactly. Det er det, du kommer rett til konsumeren din, du kommer rett til lytterne. Det blir veldig ekte og autentisk, og så tror jeg det handler om at du liksom ikke tar deg selv så jævlig høytidlig. Ja, ja. Det er det jeg har lagt merke til med folk som liksom gjør det bra på TikTok. De tar seg, liksom de kødder om alt, og de er ute blant folk der, så jeg, det er det jeg gleder meg mest til med, liksom, med sommer og festival og kadetten og alt det her, er at vi kommer til å være mye mer ute blant folk og bli kjent med dem og lage innhold. Og folk vil, bro. Når jeg var og spilte inn... Hei, hør, når vi drar, når vi er der ute... Nei, sorry, Lars. Jeg vil bare bygge på det du sa. Når vi er der ute og vi skal til kadetten, og vi skal snakke med dere der ute, som vi kommer til å møte på, om du lytter på podcasten eller ikke, kom til oss, snakk med oss, kom og lag content med oss. Har du ideer om noe du vil lage med oss, kom. La oss lage det sammen. Og kan jeg si ting for alle der ute som har sagt til meg, bro, nå skal du lage ikke tenk, ikke tenk, ikke tenk. Vi skal bringe det back nå. Jeg skal lage ikke tenk, det er en YouTube-kanal jeg hadde for, på videregående. For jeg gikk film på videregående, så jeg skulle lage en YouTube hvor jeg skulle filme episoder, hvor jeg går og stiller dumme spørsmål. Heter det NNS eller NNS på engelsk? Og så står det der NNS. Og så det der. Så kom, test om du klarer å svare på spørsmålene, og hvis ikke, så blir du en meme på TikTok. Ja. Kom, Mekkeren Storgata. Er det Tinder-bioen din? Kom, Mekkeren Storgata. Kom, møt meg der, valla. Jeg spanderer cheese. Karlim, kom solarium. Kom solarium, mann. Er det Kim? Er det Kim som sier det? Kom solarium. Mennesker har mistet, for de som ikke henger med, mennesker har mistet ditt og datt. Ikke sant? Folk driver og ersker solarium her. Se på deg, Gors, mann. Du liker ikke når folk exposer deg, men du liker å expose andre. Ikke sant? Se etterpå. Det går bra, bro. Snakk så mye du vil. Jeg redigerer alt sammen. Skjønte du det? Skulle ikke sagt. Nå er jeg forberedt. Men helt ærlig, gutta. Vi er snille gutter. Hvis dere ser en jente, bildene hennes på Insta, på det ene bildet hun har på seg svarte Air Forces, sveper dere høyre eller venstre? Jeg baserer ikke det på Air Forces når hun har på seg. Det går helt fint. Svarte Air Forces? Det går helt fint. Ja, jeg synes jeg skjønner ikke... Du liker konebankere. Nei, sånn... Banka hvite Air Force, det er red flag. Det spørs hvordan outfitten er, der, skjønner du? Det er fordi stil har så mye å si på hvordan jeg danner en person. Vet du hva jeg mener? Okay. Hvordan du danner en person? Ja, for eksempel, for eksempel det er selvfølgelig, stil har mye å si. Jeg er på festival etterpå, jeg ser en chick som er kledd i helt neongul, så tenker jeg, du er freaky, ass. Du tenker hun er freaky? Ja, jeg tenker hun går på mye drugs, jeg. Ikke sant? Oh, wow, freaky. Fordi du er på sånne der raves og sånn. Det er Lalo Tway. Det er det jeg tenker. Du går på mye ecstasy og sånn. Du skjønner hva jeg mener? Ok, hva er din freaky... Hvis en dame har på noen, hva skal en dame ha på for at du synes at hun er freaky? At hun er freaky? For at hun har på et plagg, ja. Sånn, hvilke plagg er det dame skal ha på for at du skal tenke, wow, hun her er freaky? Eller hun er crazy, sånn... Crazy eller freaky? Nå spør du om mye forskjellig. Er ikke det same shit? Dick and balls. Oh! Det var mye på en gang her nå, Gors. Freaky, du vet hva jeg mener med det. Dick and balls? Det var mye på en gang. Helt ærlig, jeg har et svagt punkt for skinn. Når dame går i skinn... Leather pants. Jeg er med deg. 100%. Da blir jeg varm, ass. Da hadde du tenkt sånn... Skinnbukser på festival, det er diskodåse. Nei, diskodåse! Hva faen er diskodåse? Ikke på festival, nå snakker vi generelt. Da får vi ikke over skinn på festival, bro. Du går til å dø av heteslag, jo. Skjønner du? Nei, jeg mente generelt. Ikke på festival, bro. Vi må finne en dame som har på seg skinn på kadetten. Så Neon, han er Neon, og vi er Lederpens. Jeg trodde du mente generelt. Så hvilke plagg er det red flag for dere? La oss... Sure. Red flag? Hvis en dame går med et plagg, hva er red flag? For han er det tydeligvis svarte Air Forces.
Bro, jeg, Walla, jeg tror hun kan cast meg. Liksom? Hvis jeg ser en dame red svarte. Jeg har aldri tenkt på det. Du har på deg det der red flag, jeg vet ikke. Som en, har du en? Ja, litt. Ed Hardy bukser. Går noen med Ed Hardy enda? Ja, det er litt red flag også, men nei, det er ikke det. Og det var men, papen når jeg gikk på skolen. Jeg synes banka, sånn ordentlig banka Air Forces. Hvite Air Forces. Ja. Du vet, jeg er veldig sånn, jeg kan vaske skoene før jeg går ut. Ja. Så der føler jeg liksom, jeg er en veldig renslig person, men hvis en person har veldig banka Air Force, så liksom de gir litt faen om det er skittent her, så er jeg sånn, det sier at du er skittent da, i hodet mitt. Du, Walla, Koran, du har bremsespor. I hodet mitt, jeg føler du har ja, bremsespor og sånn. Jeg vet ikke. Vi skal bare ha hvite. Nei, gir ikke mening for dere, gutta. Hvite forces, det er bremsespor. Jo, men det er altså... Yes. Skolen din er banka da, når var det du tok en dusj. Men jeg trodde du mente men sånn spesifikke plagg, skjønner du? Sånn, jo. Ok, du går med kjørt, eller du går med sånn type jakke, eller... Litt for lite kjørt, eller kjole, det er litt, også litt red flag. For avslørende klær. Du må passe på litt sånn. Der, for der kan vi bli cancelled. Skjønner du? Folk må kunne gå med hva de vil. Folk kan gå med hva de vil, men jeg, for min del, jeg vil ikke at min dame i fremtiden skal ha et shirt som går til hit, og så skal vi gå og besøke familien. Det er red flag. Ja den er jeg med på, men... Ledde pants her og banka og hvite. Men nå du høres litt streng ut, skjønner du? Det høres som du skal kontrollere hva damen du skal gå med. Og den her, det går bra. Free the nipples. Det går bra. Så hun kan ikke avsløre, men hun kan free the nipples? Det gir ikke mening. Kanskje ikke med familien da, men den her... Det er ikke med familien, men ellers. Hva går så forvirrende? Du er forvirrende. Jeg tror ikke damen du vet hva hun skal gå med. Kan jeg gå naken eller ikke? Nei. Jo, free the nipples. Gå naken under hettegenseren og genseren, det går bra. Men du trenger ikke å vise rumpa når du bøyer deg ned. Jeg vil se, jeg. Det er sant, da. Har du red flag plug? Utenom. Dere må kjøre nå, fordi jeg har gasset. Det er ikke... Dere må kjøre nå. Han her bare, jeg vet ikke. Det kan gå i hva du vil, og være fri, og jeg er redd for å bli kjenslet, og la la la. Bare snakk, bro. Eller jeg kommer ikke på noe nå. La oss gå videre, Larut. Bare han tar jo på agendaen. Men en gang kameran av, han skal si alt det negative. Har du en upopulær mening? Upopulær mening? Jeg kan starte med min. Ok, start. Upopulær mening fra Elias. Pasta er oppskrytt. Fuck. Hva slags snakk? Nei, vent, la meg bli ferdig. La meg bli det er ferdig. Ren cap. La meg bli ferdig. Hva prater du om? Tøffel er oppskrytt. Pesto. Trøffler. Trøffel. Jeg har også hørt det tøffel. Den kan jeg bli med på. Pesto men pasta er oppskrytt. Pesto er ikke oppskrytt. Valla, kutt ut. Ja, men det er upopulær mening. Lev med det. Det er ikke upopulær, det er bare stupid ass mening der nede. Hva mener du, bro? Hva er det du liker ikke pesto? Det er oppskrytt, altså. Hvorfor er pesto oppskrytt? Det er oppskrytt, misforstå meg rett. Det kan være godt, men det er oppskrytt. Hvorfor er pesto oppskrytt? Det er, bro, det er, hva er det? Det er bare parmesan, basilikum og olje. Og pinnekjerner, ikke glemme pinnekjerner. Ja, for noen der. Det er, jeg vet ikke, jeg føler den ikke, altså. Jeg, hva er det du gjør nå, bro? Italien. Men du sa, vent litt. Du startet hele greia med å si at pasta er oppskrytt. Ja. Hvor skal du med det? Hva mener du? Hva skjer, vil dere slåss eller noe? Sånn. Nei, jeg sier uttyp. Hva mener du med det? Fordi du bare brusher forbi det. Vil dere slåss? Ja, ok, vent da. Det er sånn, vi skal ha en skikkelig koselig kveld, så vi setter oss ned med litt tagliatelle og et glass rødvin. Det er sånn, i ren all det. Nei, du har ikke smakt god pasta, ass, bro. Jeg har smakt god pasta, bro. Har du det? Ja, men det er oppskrytt. Hvordan er det oppskrytt? Jeg skjønner ikke. For han er det det. Bare la det gå. Bare er det. Jeg har ikke noe, det er ikke noe deeper than that, liksom. Det er bare noe jeg føler. Hva er det som er oppskrytt for deg? Ris? Men du må ikke snakke om oppskrytt. Det var upopulær mening. Men du har den mening. Sorry. Jeg drifta litt. Fordi jeg tror liksom, jeg har vært litt redd for å si det, fordi jeg føler folk kommer til å komme. Men hva mener du, pass deg oppskrytt? Sånn som han er nå? Ja, skjønner du? Det er sånn, jeg synes det er oppskrytt. Alle var uenige med deg. Det må ikke være, altså, mat, altså. En upopulær mening. Hva som er en upopulær mening? Kanskje jeg har en annen også. Kjærtebarn, det er kjærtebarn. Kjærtebarn? En upopulær mening kan være, jeg synes feminisme er tull. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Det kan bli kjærtebarn. Få høre med det. Lallus, få høre. Hva mener du med dette, Lallus? Okay, er feminisme oppskrytt? Vent, det er han karen du har sett på TikTok som har influenset deg i feil vei, bro. Innskyld, bro. Ja, fortsett. Ok, når krigen startet i Ukraina. Alva. Hvor mange kvinner meldte seg til krigen? Hvem var det som sa likestilling da? Si til meg. Oh my days. Ja, men ærlig, bro, feminisme. Ja, det her har han tenkt på. Det var gjennomtenkt.
Hva da? At... Ingen kjempet for likestilling da. Når det er krig. Når det er... Så du mener at feminisme er oppskrytt fordi at de roper ut om likestilling og rettigheter for kvinner, men med en gang det er krig så gjemmer de seg? Er det det du sier? Hvorfor ler jeg? De klager ikke over at det er menn som er på toppen av selvmordsreiten, at det er flest menn som sitter i jaileren. Jeg lurer på hva... At det er flest menn som er deprimerte. Er det kvinner som har gjort det gale? Det er et innlegg på Insta, det er en real, en annen gale. Nei, det her er, hva heter han din? Andrew Tate for president. Ok. Ja, det er et interessant perspektiv. Ja, jeg føler det er jævlig lett å bli cancelled på det, men jeg, utifra, ingen skal cancel oss på det. Utifra den pollen jeg la ut, så er det tydeligvis folk vil ha liksom litt sånn meninger. Ja, men så lenge ikke ting blir dratt ut av kontekst. Og det kan ikke bli dratt ut av kontekst. Det er umulig. Men farlig for hvem? Fordi jeg tror liksom, det som er greia er at det jeg føler vi mangler i en slik samtale, og som jeg gjerne vil ha mer av videre, det krever at vi trenger en dame som sitter her, hvor vi kan få litt flere perspektiver. Kan du ikke ringe en av gode venninne dine? Jo, jeg har mange av dem. Ja. Kan du ikke hente en av dem? Jo, absolutt, vi finner en eller annen. Hva skal gjøre det nå? Jeg mente ikke du skulle ringe nå mens vi sitter her, du drar frem telefonen. Er feminisme tull? Kan du ikke ha med en venninne på besøk? Vi trenger flere damer inn hit. Jo, jeg vil ha med flere damer, for jeg tror ofte liksom, jeg har gjerne lyst til å snakke mer om de temaene her, og liksom komme med de upopulære meningene. Fordi jeg vet at folk flest også kanskje føler på det samme, men er for redde for å speak up about it. Og det at det er en... At flere kvinner føler det samme? Ja, 100%. Det her, de har lyst til å høre fra. Ja, fordi det som er greia er at jeg har inntrykk av at folk tror... Ok, slik jeg ser det nå, så er vi en gjeng med karer som sitter og snakker. Og fire bak. Så det blir ett. Ikke nødvendigvis at vi har alle det samme perspektivet, men vi trenger mer kvinnelig energi. 100%. Ja, det er helt enig. Jeg føler at da kan vi faktisk ha de samtalene her, for da kan hun catche meg på shit jeg sier. 100%. Eller nei, det er ikke sånn, eller det er ikke sånn. Men det jeg også gleder meg til er jo de samtalene hvor hun sier, vet du hva, jeg er helt enig. Jeg har veldig mange av de samtalene her med vennene mine. Ja, men det er de vi må få med. Man setter seg ned og skal liksom prate om det på en podcast. Det er sant. Kamera. Men vi må bare prøve. Jeg skjønner hva du mener. Ja. At man stivner foran kamera. Men jeg tror vi kan ha jævlig mange... Han er ofte stivt foran kamera. Wow. Jeg måtte bare... Det passer ikke akkurat der. Men det du sa så var bare... Men seriøst, vi må gjøre det. La oss gjøre det neste uke. Stivne foran 100%. Vi kjører en liten... maskulin versus feminin episode. Det hadde vært gøy, ass. Det hadde vært jævlig gøy. Fordi jeg setter pris på de kvinnelige lytterne. Det tror jeg det hadde blitt mange TikToks ut av. Ikke sant? 100%. Bare, også bare ha det så åpent som mulig. Yeah. Brutalt ærlig vi kan bli. Men fortsatt kjærlighet. 100%. Og alle må ha på svarte Air Forces. Alle må ha på svarte Air Forces. Nei, ja, men jeg synes det er en jævlig kul idé. La oss gjøre det. Men kan jeg spørre, har du skjeva ned her? Bro, jeg har fått sånn stress. Ja, ja, faktisk, det er god observasjon du gjorde der, mann. Jeg har fått sånn stress. Han spurte meg om det her om dagen på jobb. Han bare, Jay, synes du det her ser naturlig ut? Jeg tenker, men du burde line den der bare ned. Så, ja, hvorfor spør du? Han bare, nei, fordi jeg har fått sånn patch her, så jeg mistet akkurat det. Kan du vise til kamera? Ja, bare, skal ikke live la det? Du var litt skjev akkurat nå. Ja, fordi, bro, livet mitt er så mye stress om dagen, Ola. Ikke sant? Jeg begynner å miste. Hva er det du stresser over? Hæ? Jeg er ikke stress, du spiser for mye rumpa, Walla. Den går bort når jeg gjør sånn her. Ja, da er det sånn... Er det sånn jeg spiser den? Se. Her om dagen, han sa det høyt på jobb, men alle hørte det. Jeg er død. Hva sa jeg på jobb? Hva du sa her om dagen, det var et eller annet. Jo, du sa et eller annet om at folk leker den der hellig. Et eller annet du sa igjen. Det var en eller annen som sa noe sånn der. Ni, ni, jeg bare holdt kjeft på, jeg vet du spiser rumpa. Flere av dem nikket, de bare, ja, det er sant. Det er det eneste jeg har å si. De nikket, de bare, ja, det er sant. Og noen er på telefonen, skjønner du, midt i en samtale. Du deler bare an, da, hva skjedde jeg med? Wow. Jeg har en positiv ting å si om meg selv. Jeg kan dra ting fra 0 til 100. Forstår du, jeg er alltid en fryd. Nei, jeg synes jeg sier en positiv ting om deg selv. Bro, then love yourself first. Fy faen. Jeg er enig i det, han er en film.
Ja, men det er bare det. Noen ganger så sier du rare ting og... Hvis du skulle, hvis du skulle sagt en ting om meg, du skulle winga meg til en dame. Jeg sa at han her er kreativ, spenstig... Jeg vet hva du sa. Jeg har bare sett på meg og sagt lykke til, mamma. You're on your own. Altså, hvis han noen gang får den, hvis han skrur seg av, bare... Vil du si at du er toksik, Lalus? Jeg kan være. Liker du å være? Jeg underholder seg det. Liker du at hun er? Liker du toksik? Hvis det bare er jeg, da snakker hun. Da det er det kjedelig. Så det må, hvis, dere må spare. Toksik er jo når to kjemikalier sammen. Toksik er jo når to liksom, hva er det? Pluton og huton mixes. Etterpå det blir futon, du vet. Men ok, vi kan gå videre nå. Det var nok med positive og negative ting. Takk, gutte. Jeg setter pris på kjærligheten her for. Ja. Jeg setter pris på kjærligheten. Hva da, hvis det ikke er en positiv ting om han sa, han sa om seg selv. Han sa om seg selv. Hva da, ingen sa noe positivt om han. Han ble roastet i 5 minutter, bror. Hvis du venter på at noen skal si hvorfor du er god, så har du allerede ventet for lenge. Fordi du skal si det selv. Det verste var hans forslag å ta opp det her. Han tenkte, jeg skal få masse roast. Han ble roastet i 10 minutter. Åh, oh, fy faen. Men det er det du trenger liksom ikke folk. Det går bra, Lalu. Ingen sa noe på meg i det hele tatt. Du har rumpe, bror. Du trenger bare deg selv. Ingen andre. Jeg, meg selv og jeg. Hva antar du på agendaen i dag, Lalu? Bror, hva ser det ut som at jeg har helt show her? Det er filmfaksen vår, hva det? Hva har du på agendaen? I dag har du vært jævlig god, det skal du ha. Vent da. I dag har du vært jævlig god. I dag på ekte podcast. Hvordan ikke miste skjegg av å spise rumpe? Helt ærlig, det er derfor du har mistet det. Hvorfor tror du du har mistet det? Det er stress. Hva heter det, Poggi? Hva er det du stresser over, Poggi? Hva er det du stresser over? Life, man. Men en ting jeg vil, i hvert fall, som vi skal få til, fra spøk til alvor. Jeg gleder meg til merch. Kanskje Arkiv 22 kan trykke noen Look North merch. Jeg vet ikke om jeg må sende mail, eller om det skjer av seg selv, men... Brevpost. Kommenter om dere hadde likt masse merch, Look North merch. Folk sier den Free Palestine og Afghanistan, og at det var dritkult, de vil ha mer. Da tenker jeg, Look North. Vi kommer til å være veldig synlige på kadetten, i hvert fall. Dere ser oss der. Så når dere ser oss på kadetten... Rop ut. Kom gjerne bort, ta en liten prat med oss. La oss dømme stilen din. La oss roaste deg. Og du kan roaste oss. It's gonna be good. Jeg tror vi kan rappe opp der. Egentlig over og ut, altså. Det var en ny episode av På ekte podcast. Hva som kom ut av episoden her som var fornuftig, vet jeg ikke. Wow. Men, Nå er mye her, ikke sant. Mennesker skal sende meldingen, kan du slette det her, bror? Jeg vil ikke ha slettet noe, egentlig, altså. Nei. Nei, men hvis han verifier det, så går vi... Men jeg likte, vi kan rappe opp, men jeg likte ideen din om hva vi skal gjøre neste uke. Ja. Vi burde gjøre det, for det er noe vi har snakket om mange ganger, faktisk. Mer female energy. 100%. Vi trenger det. Og så 2 flasker champagne. Champagne? Ja, ja, bobler. Så, at, champagne. Så blir vi litt... Men jeg likte ideen. Men skal vi ha med noen som er helt... Nei, wow. Nei, men da var det over og ut på ekte podcast. Greit, gutta. Episode 88. Ikke glem, subscribe. Følg oss på TikTok. Kommenter, følg oss på glem TikTok. Glem alt, jeg driter om du følger oss, om du subscriber. Ikke lenge en kommentar. Det er det eneste jeg vil. Følg oss der, det er det eneste jeg bryr meg om. Fuck alt det andre. Ok? Og takk for alle som elsker latteren min. Jeg elsker dere også. Gamle marokkanske bestefar. Han trenger mer ros. Jeg trenger Du trenger også litt kjærne. Har du noe annet på hjertegårs? Ikke egentlig, ass. Nei. Du er fornøyd? Ja, jeg begynner å få vondt i smileskinnene. Smileskinnene? Alt mulig her. Ja, du får bare stramme dem opp igjen, for du skal... Jeg skal ha round 2. Det er runde 2. Pause. Ja, la noe. You on your own, motherfuckers. Det var en ny episode på Ekte Podcast. Takk for oss. Takk for i dag. Shoutout til Hiwa, Pogi, Kalim Safi bak der, a.k.a. Balenciaga. Og shoutout til Nasir. Let's thank. Yes. Ok, gutta. Ja, la oss skjegg.